Hei, går det bra? Ja. Vi var så heldige at vi rakk Jan Tore før han gikk, så vi gratulerte med dagen og tok noen hjertebilder, så vi det en god start på dagen. Mitt navn Alexander, og bor i Bærum. Og jeg utrolig glad i å skrive låter ut fra følelsene mine, og ting som folk ikke pleier å snakke om. Det litt om meg. Og jeg heter Ylva, og jeg bor i Fredrikstad, ikke så mye lenger nå. Og jeg veldig glad i å gå uten sko, jeg. Jeg heter Katrine, jeg 18 år, jeg kommer fra Nærbø. Og jeg veldig, veldig glad i musikk. Jeg synes det en veldig fin uttrykksform å uttrykke seg for. Hei, jeg heter Annika, og bor på Nesodden. Og jeg veldig glad i å sy og lage mine egne ting. Og hei, jeg heter Marit, og 52 år, og bor på Nesodden, og veldig glad i å reise langt. Og det her et av rådene som har vært gitt de siste 10 årene, til at vi må nøtte for å kunne snakke sammen, så må vi si noe om oss selv, har dere sagt. Det var litt andre navn enn introduksjonen, og det for at i forandringsfabrikken så forandrer vi mannskap helt til vi går på scenen. Men det her fire av ungdommene som har vært med å gi tilbakemelding i det arbeidet som heter Psykisk helseproffene. Og før vi begynner å høre på råd fra dere, skal vi bare kikke litt. Alexander, jeg tror den ligger bort på der. Litt sånn tilbakereise. Raskt. Får du til å kjøre den? Ja, det var egentlig ikke jeg var vant til å få si sånn. Er det den da? Oi, oi. Forandringsfabrikken sin idé, jeg skal bare si fryktelig kort, det å høre på unger som, og ungdommer som i forskjellige systemer som barn og ungdommer i Norge avhengig av. For å høre erfaringene deres og rådene de har til hvordan vi kan kvalitetsutvikle systemene. Vi tenker at dette heter brukermedvirkning i Norge, men lik så godt heter det kunnskapsdeling, og lik så godt heter det kvalitetsutvikling. Og vi vil egentlig ikke at det skal het brukermedvirkninger mer. Blant annet fordi at ordet bruker har fått stryk. Og det en liten grunn til at det ordet må vekk i forhold til når man snakker om barn og unge. Fordi at jeg kan tenke sånn at min far da bruker narkotiske stoffer. Jeg har sittet i veldig mange sammenhenger der han har blitt omtalt som en bruker. Og dessverre nok så er ikke en bruker lenger. Så det at det er en vanlig ungdom som har hatt en del ting i ryggsekken min som har vært utfordringer. Og den her kunnskapsdelingen og som kan bidra til kvalitetsutvikling er det vi driver på med hele tiden. Og vi gjør det i egentlig hvordan situasjoner som helst, der unger er veldig avhengige av voksne, og derfor har vi blant annet hørt på ungdom som satt i inn, som er lovbrytere rett og slett. Og som her, det her er jo litt historisk nå, men det startet på den tiden hvor den justisministeren var han, og hvor de satt og direkte ga råd. Og for å røpe en bitteliten bit av det, så tok det litt tid i det møtet før møtet ble sånn. I begynnelsen så hadde han lyst, som veldig mange av oss voksne, til å fortelle dem noen ting. Så han begynte å fortelle hvordan det var å sitte i fengsel. Helt til noen pirket han på armen og sa, men jeg sitter her nå, så du trenger ikke fortelle meg det. Men det er fort gjort altså. Og Per Sandberg ville bare ta med seg alle hjem, for han bodde på øy utenfor Nordland, og der var plass til dem. Skoleproffene er 3500 unger i Norge som vi har spurt hvordan kjenner skolen i Norge nå. Kjent fra dere, og hva skal til for at dere lærer mest mulig? Og svar kommer til å komme utover fra nå i rett før sommeren, kommer de til ledelsen av Utdanningsdirektoratet. Og dere kommer nok til å merke de svarene. Jeg tror de blir ganske synlige noen av dem, og de har nok noen fryktelig viktige innspill til hvordan vi skal tenke skole i Norge. Og jeg røper ikke mer, for svarene må jeg fortelle selv. Og i dag ikke skoleproffene her. Ja, som sagt, vi har møtt denne karen før. Og det utrolig kult da, der vil jeg frem noen svar i forhold til psykisk helse og en del sånn gode råd da. Og det var utrolig kult, for han stilte noen spørsmål for å forstå da. Ikke for å sette oss i en litt sånn kinkig posisjon, men han spurte for å forstå. Det var utrolig, utrolig flott møte. Utrolig kult å møte mennesker som har mye makt da. Det liker jeg godt. I tillegg. Og
Og der har vi, vi ser deg, Ben, på første rad. Der var du, Ylva. Mm. Det var det første gangen vi gjorde noe med psykisk helseproffene, som ja, vi jo her nå, hvor vi snakket med deg på kontoret ditt I 1,5 time. Og det var jo kjempefint. Og det føltes som om du ville høre på hva vi hadde å si. Jeg skal kanskje ikke snakke I deg-form nå, men jeg gjorde det siden du sitter der. Litt vanskelig, ikke gjør det. Det møtet forteller vi om rundt I Norge nå, for det handler om hvordan man lytter. Og det blir veldig lagt merke til, om man lytter nedover for å forstå, som de sier, eller om man bare stiller bortover spørsmål. For da det bare at vi har et nytt spørsmål I hodet vi voksne. Men stiller man nedover spørsmål, så det for man må forstå ordentlig hva de sier. Og du blir snakket om som en som stiller nedover spørsmål. Du ikke klippet inn I bildet, som mange har trodd. Vi kan love dere, han var der. Det bare spør han, han her. Og Annika, du reiste rundt med Bent Høie. Det var en ganske overraskende telefon å få når helseministerkontoret ringer og sier at helseministeren skal rundt I Norge og finne ut noe om psykisk helsevern, og så trenger han å ha med seg to proffer. For å få stilt de riktige spørsmålene, rett og slett. Så det skjedde noe ganske nylig, og da reiste dere rundt I statsrådbil. Annika, du var med. Ja, jeg var med, og jeg synes det var veldig fint. For når jeg tenker ofte på sånne ting, da mister det ta med seg folk I systemene, så blir det veldig sånn, ok, vi bare tar dere med bare for å vise at dere der. Mens du, Bent Høie, du lot oss styre og snakke og... Du bare passet på at vi hadde det bra, og at de voksne der ikke var skip mot oss. Og jeg merket veldig godt at du hørte veldig godt etter når du møtte psykisk helseproffene, for mange av de svarene kunne du så godt at jeg nesten ble litt sånn overrasket. Ok, så da skal vi straks runde av inn på råd, men ja, sant, det nå briefer vi litt. Det viktig, det makta. Og hun synes det var gøy. Hun hadde en gøy dag på jobb, det vi helt sikre på. Mm. Og det her handler om psykisk helsevern, og det handler om, det var helseministeren og statsministeren som hørte på rådene. Og Ylva, det ble litt alvorlig I noen øyeblikk der. Ja. Vi var jo 20 ungdommer som stod I en halvsirkel og spurte først hvor mange behandlere vi har hatt, og det var mellom 4 og 16. Og så spurte vi om vi vet innerst inne hva som gjør at vi har det vanskelig. Og det var noen som ikke visste, men de aller fleste visste hva det var som gjorde at det var vanskelig. Og så spurte vi om hvor mange som hadde snakket med behandleren sin om det her. Og det var 4-5 stykk. Så det ganske mange som ikke får snakke om det som vanskelig. Og hva snakker man egentlig om da? Jo, det var litt om hvordan det går for tiden. En del stabiliserende, for at vi kan ikke snakke om det som vanskelig før vi stabile. Men så det jo, hvordan skal vi bli stabile uten å få snakke om det som vanskelig? Der står spørsmålene litt for tida, og vi har jo begynt å reise rundt I BUP. En del av dere har jo sikkert møtt psykisk helseproffene hos dere I BUP, og da blir det veldig fine samtaler om dette temaet her. For det store spørsmålet fra ungdommene at hvis ikke vi skal snakke om det der, hvor skal vi da sendes? For nå ikke noe annet plass å sendes for at man har opplevd vold eller... overgrep eller mobbing eller de ordentlige grunnene innerst inne der som man egentlig går der for å snakke om. Ja, som sagt. Jeg tror det veldig viktig at politikerne har det gøy på jobb. Fordi at jeg tenker på det en del møter som alltid ikke like gøy, kanskje. Og I hvert fall møter med oss skal vi sørge for gøy. Ja, da sitter vi med vår kjære Solveig og legger frem råd da, I forhold til hvordan vi vil at loven skal se ut. Barnevernloven. Og der vi har fortalt jo at vi har satt ned vårt eget lovutvalg, som består av 21 ungdommer. Der vi har veldig mye vi vil si om denne loven, og det veldig konkret da. Noe synes utrolig gøy og veldig spennende. Det blir helt utrolig. Vi skal legge frem svaret nå før sommeren, sånn at det blir på en måte et år som de kan ha med vårt hefte da, for de skal legge ned til neste år. For jeg tror, det sitter jo ned 7 jurister I et lovutvalg utnevnt av regjeringen, så det her et, hva skal jeg si, et lovutvalg 2, som da skal gi over til lovutvalg 1, og sånn skal det bli et samarbeid. Mm.
Men da har de et godt grunnlag, og som du pleier å si, de jo glad I voksne noen ganger når de får svarene litt klar. Ja, ting som litt ferdige, som de kan ta litt derifra og putte inn der, altså, det en fin ting da, sant? Og man svarer seg selv for mye arbeid. Så, og de har ikke blitt sint på meg når jeg sier det. Altså, jeg sier dette rundt I Norge, så det går fint. Og da skal vi straks få lysarkene av. Vi skal bare se... Her satt stortingspolitikere, og de... hørt på innspillene til loven. Dette ganske heftige ting. Jeg vet ikke om dere klarer å lese det, men det, jeg tror rett og slett vi skal bare si at dette grunnleggende innspill til barnevernloven som kommer nå. Blant annet et lovforslag som dere skal høre godt etterpå, for jeg tror det ville trengtes I hvert fall I psykisk helsevernlovgivningen også. Og det handler om hva slags innsynsrett skal foreldre ha. Og hos barnevernet så det altså sånn, har barnevernsproffen funnet ut at foreldrene får alle papirene. Hvis de spør etter dem. Hvis ikke, det de tre første månedene når man undersøker vold og overgrep. Det et stort spørsmål fra ungdommene til Norge. Dette rett? Hvorfor har vi barnevern da egentlig? For vi kom dit ofte på grunn av foreldrene. Mm. Og det siste bildet, tror jeg, som kommer der, rett og slett at dere har laget en plattform som heter Barnas barnevern 2020, hvor det rett og slett tegnet ut det barnevernet Norge skal I 2020. Og det reiser vi da rundt I landet og rett og slett presenterer, frekk nå kanskje, men... Men det bygd på svar fra 700 unger I barnevernet, da. Ja, da tror jeg vi kan rett og slett ta ned hele lyset på den, og så kan vi gå rett til dere. Ylva, hvordan hjelpesystemet fra lille Ylva, første gangen husker et hjelpesystem, hvordan hjelpesystemet har du sånn veldig kort fortelt truffet? Det vel skolehelsetjenesten med helsesøster og sånt. Og så bitt litt en psykolog, før jeg ble 13, og da begynte jeg hos BUP. Og så har jeg vært litt innom alle jeg vet om, egentlig, I psykisk helse. Ja. Trine? Ja. Jeg var en av de som gikk til helsesøster I 2 år, og så ble jeg sendt videre til BUP. Og der ble jeg værende I 4 år. Ja. Mm. Du har gått 4 år I BUP, rett og slett. Ja, og så har jeg hatt 7 forskjellige behandlere. Ja. Ja. Jeg har hatt mye kontakt med voksne på skolen og fastlegen når jeg var veldig liten. Men når jeg ble litt eldre, så var det helsesøster og skolehelsetjenesten og psykolog inne på BUP. Ja, jeg har vært innom det meste som, av systemet som har vært. Det har vært mye psykolog. Det har vært inne hos BUP, DUP og Krutt, og egentlig det som de hadde tilby med. Mm. Og så har du også har flere av dere barnevernerfaring og, ja. Og kriminalomsorgerfaring. Ja. Hvis vi går inn til liksom det viktigste, for her sitter nok en sal full av voksne som ikke bare hjelper barn, for dere hjelper folk I forskjellige aldre. Men nå ser vi det fra barn og ungdom da. Og vi kunne ha gjort eldreproffene, det har vi faktisk blitt spurt om flere ganger. Sant? At eldre skal gi råd til hvordan eldreomsorgen skal drives I Norge, rett og slett. Det kunne ha blitt gøy. Sikkert noen som hadde lyst til å være med, skulle jeg til å si. Men da, for det handler jo om det. Og hvis vi begynner med, liksom, når dere har gitt råd, så har vi hørt I forhandlingsfabrikken at det handler om ganske grunnleggende ting. Det handler rett og slett om menneskesyn og om nesten sånn verdier for hvordan voksne skal hjelpe. Så hvis dere skal si noe, og nå får dere ordet bortover, liksom, Ylva, hva viktig til voksne? På verdier. På verdier. Ja, det jo medbestemmelse, som vanligvis kalles for medvirkning, men det litt vanskelig å forstå, så vi kaller det medbestemmelse. Det er det viktigste, egentlig. At vi med å styre vårt eget liv. Og for å kunne gjøre det, så må vi kunne si hvordan ting for oss. Og da må det være et trygt sted å snakke. Sånn som, jeg jo blitt spurt, men mamma har alltid vært med på møter og suttet der inne mens jeg har vært hos psykologen. Og jeg har måttet ta med meg mamma, for jeg sier ingenting. Men hvorfor sier jeg ingenting da? Jo, det vel fordi at mamma sitter der og kommer til å rette på alt jeg sier. Og, så det å kunne snakke, det å bli trodd, det at når dere føler at her det noe som ikke stemmer, så spør dere hvorfor, hva mener du? Og prøver å finne ut akkurat hva vi mener. Da
er det mulig for oss å være med og bestemme. Og så har jo et råd til det her vært veldig tydelig at man skulle ha spurt deg om mamma skulle ha vært der, og man skulle ha spurt deg i rom uten at mamma var der, og man skulle ha tatt som voksne ansvaret for settingen og sagt etterpå at mamma ikke skulle vært der, men ikke at du sa det. Og det her gjelder veldig mye andre enn mamma. Det her gjelder jo hvem som i hele tatt skal være med når hvem som helst egentlig av mennesker skal snakke med folk som skal hjelpe. Da. Det kjempegrunnleggende, for her det fullt av misforståelser, det har vi lært. Ylva, du har også blitt veldig mye, sant? Når du var lita da, så prøvde du å bli flyttet til barnevernet, rett og slett. Ja, altså jeg kan jo ikke si at jeg prøvde det, for jeg visste jo ikke hva barnevernet var. Men jeg prøvde å komme meg bort hjemmefra. Det gjorde jeg. Hva skjedde hvis du skal bare kort blikk på hva gjorde de voksne, eller hva, liksom, hva gjorde systemene? Ja, de prøvde jo å gi støtte til moren min, fordi at moren min var deprimert, og jeg tror de tenkte at når hun får det bedre, så får jeg det bedre. Men så sa de til meg at liksom, det her er helt vanlig, og mange har det verre enn deg. Så derfor så prøvde jo jeg å få det verre og verre og verre, sånn at jeg skulle få det ille nok til at jeg også kunne få noe hjelp. Og det endte med at jeg fikk noen diagnoser, og mamma fikk mer kontroll. Men ja, for det er sant. Det er alvorlig da. Du gjorde ganske mange veldig alvorlige ting for at du skulle bli oppdaget eller bli sett. Ja, jeg prøvde jo egentlig bare å finne ut hva skal til for at du tar meg på alvor. Og så gikk det ganske langt før det skjedde. Og da selvskadet du deg? Og jeg selvskadet meg, jeg rømte hjemmefra, jeg prøvde å ta livet mitt, jeg fikk spiseforstyrrelser. Og grunnen til at nå hører dere at jeg liksom spør, og så er det sikkert noen dere som lurer på hvorfor spør jeg sånne spørsmål, men det her er, altså det her er, Ylva har forklart det her i mange saler, og det er en kjempeviktig forklaring på, sant? For det ender ut i at du sitter med diagnosene. Ja, og siden det er så mye andre helsefolk her også, så kan jeg jo si at før jeg begynte med det her da, så var jeg masse syk. Jeg var hos legen hele tiden, og vi fant ikke ut hva som var galt. Og når jeg begynte å skulke skolen, og jeg begynte å skade meg selv, så gikk det over, fordi at da fikk jeg det over på noe annet. Så det å tenke at det er uttrykk for det som gjør vondt inni. Ja. Og så har vi jo noe som kalles åpenhet, og det er så viktig. Katrine, hun var en utrygg og redd og stille jente, men det var kanskje ikke så rart, fordi alt informasjonen gikk over hodet på hele tiden. Hun fikk ikke vite hva som var sant, og ofte når man ikke får vite hva som er sant, så lager man en historie i sitt eget hode som blir sann, og det kan være enda verre enn det faktisk er. Og det handler om å få lov til å være med og høre, eller at det er sånn, hvis du har møter da, i forhold til, ja, så er det veldig viktig at den gjelds får lov til å høre hva som blir sagt. For det er på en måte den personen, eller det barnet som vet mest med seg selv, hva en trenger og hva som er sant. Ja. Og du ble helt stille? Jeg ble helt stille. Jeg prøvde å si ifra. Jeg prøvde veldig hardt å si ifra. Men når det går så og så lenge, så til slutt så gir man opp. For man blir ikke hørt uansett. Og da blir man bare stille. Og man er bare rett og slett gitt opp på å orke å si sin mening og orke å prøve å få vite hva som de rundt mener, og hva de rundt vil. Og jeg tenker at det er jo ens eget liv, og man vet jo selv hva som hjelper, og hva som gjør en godt. Det store, store utviklingsarbeidet som vi gjør i barnevernet, nå med de 130 barnevernstjenester i Norge, som er samarbeidspartnere for barnevernsproffene, for å utvikle et samarbeidende barnevern. Det skal flytte seg til BUP, håper vi, til høsten. Sammen med helsedirektoratet, håper vi. Men det handler rett og slett om det. Hvordan skal de her tjenestene bli mer samarbeidende med dem som skal få hjelp der? Og der kom det en mail plutselig dumpende inn til oss, og Katrine hadde holdt sitt første foredrag i mitt liv, og så plutselig kom det en mail som het «Mitt forbaska liv». Og da var det altså Katrine som hadde fått den stemme, og det var helt magisk når du da plutselig beskrev alt. Det kom tre tatt pakket siden, og det vi gjorde da var å ta dem med til barnevernet ditt, som har fått de beskrivelsene nå,
og ganske åpent fått rå tilbakemeldinger egentlig på hvordan det kjentes for deg. Ja. Hva skjedde det møtet? Kjente du at de tok imot deg da? Ja, når det var en person som tok ansvar for at jeg skulle bli hørt, så ble de plutselig mye mer sånn, oi, dette visste vi ikke, for du var så stille. Hvordan skal vi vite at du hadde en mening når du var så stille? Men alle har jo en mening, og det det mitt forbaskede liv handler om, at det ens eget liv, og man må få lov til å være med og bestemme hva som best for en selv. Takk, lærte vi å si av profan en gang I tida. Hvorfor sier dere ikke takk når vi har fortalt, var det en gutt som sa. Jeg har jo satt der og fortalt halve livshistorien, men du sier ikke takk. Så det et godt tips, si takk. Og det litt sånn magisk ord, og derfor det ganske ydmykt, sant? Apropos ydmykhet, så neste verdien ydmykhet. Det jeg tenker at ydmykhet, det handler om veldig mye, men tar ikke vi så god tid, så skulle jeg trekke ut det jeg tenker viktigst med verdien ydmykhet. Og det å vise følelser. Det så viktig at voksne og fagfolk I møte med barn, unge og alle egentlig, viser følelser, helt ekte følelser, sånn langt innifra hjertet deres. Når jeg for eksempel skal fortelle om vold, overgrep eller vonde og vanskelige ting, så det så viktig at det blir godt tatt imot. Og det blir ikke godt tatt imot hvis de voksne tenker at de skal romme meg, og at de skal containe på den måten at de sitter der og tenker at jeg skal vise at jeg tåler det du sier, og sitte her og vise at dette berører ikke meg. Men bekrefte det ved å si at så kjipt, men uten å vise følelser, for da viser jeg at jeg ikke blir belastet. Og det mener jeg, og veldig mange andre prøver at det helt feil. Det godt ment, det godt tenkt, men det da jeg føler at jeg blir belastet når jeg møter en person som skal sitte der og vise at den tåler å høre på, ved å si, ok, så kjipt og sånn, men ikke begynne å gråte. For jeg trenger så svårt at noen blir sint på mine vegne, og sier at de blir sint på mine vegne. Jeg trenger at noen gråter for meg. Gråter for at jeg har hatt et liv som har vært så urettferdig, at jeg har blitt utsatt for ting som ikke greit. Noen må vise meg det, noen må lære meg det, og det det fagfolkene sitt ansvar, å lære andre hva som riktig og hva som galt. Det ikke mitt ansvar, for jeg har levd med masse som galt. Jeg kan gå ut av det rommet etter det møtet og tenke at ja, kanskje vold ikke var skyld da, kanskje var min feil. Hvorfor driver jeg med å kaste opp? Hvorfor driver jeg selvskader? Det bare min skyld. Du begynner å skylle på deg selv. Tenker at du har problemet. Fordi at ingen reagerer og tenker, begynner å gråte og tenker, viser medfølelse, viser ordentlig empati, viser at dette her helt vondt og forklarer hvorfor de begynner å gråte, hvorfor de blir sinte. Og det her, så viktig. Det her Annika har vært med og presentert rundt. Og det her, både til psykologer, psykisk helsearbeidere, barnevernsarbeidere, og det her vet vi at det, her møtes det forskjellig, tror jeg skal si. Her møtes det med veldig mye gode tilbakemeldinger I veldig mange BUP-rom egentlig, og mange voksne som har reiset opp underveis her og sagt, nå, Annika, du har sett det, sant? Ja, jeg har sett det der, for som sier, nå kan jeg gjøre det jeg egentlig vil, eller nå kan jeg vise følelser, og jeg har hatt lyst til denne start på denne utdanningen for eksempel, men så har blitt lært at det å belaste, men når jeg har hørt på dere, så skjønner jeg at jeg ikke har belaste. Og da vet jeg at jeg tenkte rett. Vi har nok lurt på hvordan det faktisk, hvorfor ikke på en måte det her har blitt sagt litt høyere, for det såpass mange voksne, både I barnevernet og I BUP, som bare begynner å nikke veldig fort på det her. Og særlig når dere begynner å si at, kan dere slutte å bruke sånne snakketeknikker? Ja. Annika, eller? Ja. Snakketeknikker, det først og fremst ikke ydmykt. Man kan ikke bruke snakketeknikker når man snakker med barn. For at, eller ungdom eller noen, for at det å for eksempel ha en gjentagelsesmetode, da. Ja, altså, når jeg var liten, ikke sant, så var ikke pappa så grei. Og ja, altså, pappa var ikke grei, nei. Og så, man hører på stemmen at det ikke helt flatt, det gjør man jo, men man ser rett gjennom det. Marit, du har jo møtt folk på 8 år eller noe. Oi,
8 år som kaller fagfolkene for papegøyer når de begynner sånn. Og de hører det, sant? Og det gjelder sikkert ikke alle. Men vi har nok, vi leter nok for tiden etter den forskningen der barn har sagt at det her godt. Og hvis dere ikke sikre på det, så prøv det på hverandre og se om dere liker det. Når noen andre gjør det på dere, rådene fra mange ungdommer. Fordi at, hvem det egentlig som sier at det her bra? Til ydmykhet, Annika. Du har sprunget rett og slett ut av rom etter du har prøvd å fortelle om vold og overgrep. Og sprunget ut og blitt så hardt belastet. Ja, for jeg har blitt møtt med en sånn person som har sagt at ja, dette ille og dette feil og dette kjipt, men det ikke noe, det ikke noe følelser i, ordentlige følelser i det ansiktet. Det ikke noe ekte. Det ikke noe fra hjertet deres som sier at å, dette trist, og da blir jeg blir helt knust inni meg. Og da jeg springer ut i full panikk. Jeg springer og springer hele veien hjem, og på veien så gjør jeg alle sånne syke ting. Jeg blir sint, jeg gråter, jeg kaster opp, jeg selvskader. Og jeg gråter og gråter, det dårlig to dager. Da fostermoren min har måttet passe på meg, og sagt at det her gærent, og liksom sånn skal det ikke være. Og sagt at sånne møter skal ikke du ha, for at du blir, sånn kan det ikke gjøre mot deg. Og jeg har blitt så belastet. Og det tenker jeg veldig snudd, for hele tanken med å gjøre sånne møter er at jeg ikke skal bli belastet, men jeg blir jo kjempelei meg. Og det gjelder nok ikke bare meg, når folk gjør og sier sånn som de gjør i de møtene. Og da tror jeg det, at vold og overgrep er vanlig også, og at det ikke er fælt. Det er det som blir konsekvensen, at jeg tror at det er min feil. Dette er et av hovedsvarene i tre prosjekter vi nå gjør med vold og overgrep, til BUP, til barnevernet. Så det kommer, de her svarene kommer neste måned veldig tydelig. Og spørsmålet blir da, hva er god profesjonalitet? Er det her profesjonelt? Og hva er kvalitet for så vidt? Ja, vi skal inn i en ny tid, tenker jeg. Skal jeg begynne sånn vekkelsestemme? Vi skal inn i en ny tid! Og det at, da skal vi jobbe med verdier. Og den siste verdien jeg vil trekke fram, det er kjærlighet. Og det er mange som har liksom tenkt at det ordet kjærlighet, det er litt sånn, ikke helt der. Men jeg tenker det at med kjærlighet da, det handler mye om varme. Det handler om, når du bare viser meg med kroppsspråket ditt at jeg er her for deg, du har det der glimt i øynene da, som forteller meg at jeg tror på det, og at jeg vil lytte til det, og jeg genuint bryr meg. Det er kroppsspråket som bare sier at du er velkommen. Du er invitert her. Jeg har gledet meg til å se deg. Du er modig som kom inn her. Sant? Det handler så mye bare om akkurat det som utenpå, men så handler det mye om hvilke handlinger man gjør. Det at man for eksempel bare kan sende en melding. Vet du hva, tenk på det. God helg. Eller hvis du vet det skal et eller annet, på en prøve eller et eller annet. Lykke til på eksamen. Jeg har tro på det. Sant? Sånne ting. Som bare, det er sånn styrke da. Du sender inn sånne ting som hele tiden bare styrke med deg som person. Det tenker jeg er viktig. For er du varm da, så skaper det en trygghet. Og med trygghet så skaper du at jeg kan fortelle sannheten. Og med sannheten så skaper vi at jeg kommer med noe vei i livet. Det at man blir mer treffsikker. Det er kvalitet. For med sannheten, når du vet hva jeg mener, hva jeg føler, hva jeg vil, så er det lettere for det å gi meg hjelp. Det er lettere for det å samarbeide med meg. Det tenker jeg er viktig. Det å skape trygge rom. Jeg har vært en gutt da, som har hatt mye sinne. Vært mye forbannet. Jeg har vært den som mange har vært redd for. Som ikke har blitt invitert til bursdagsselskapen hos kompisene mine. Jeg har vært den drittungen. Adferdsgutten kanskje? Jeg har vært en adferdsgutt som har blitt handlet mye på utsida. Det har jeg. Det synes kanskje ikke ut som det er nå. Men jeg har vært der. Jeg har blitt behandlet mye på utsida. For jeg har snakket mye med nevene. Det er en ting jeg har gjort fordi at jeg tror det har vært greit, og fordi at jeg har slitt med så mye inni meg da. Som sagt, jeg vokste opp med en pappa som er narkoman, og det at det gir, at det skjer noe med meg da. Jeg trengte ikke noen som bare straffet meg, som hele tiden, enten sånn som på skolen da, du får en anmerkning eller en utvisning, eller noen som putter på med diagnosen ADHD. Det er lette ting da, eller sender meg på ART da, sant? Jeg har vært på ART, og det er liksom, det er veldig en lett løsning for å skal prøve å komme og få mer rolig da. Sant? Og det funket, de fikk meg rolig. Men jeg begynte å ruse meg etter det.
Da begynte jeg, fordi at jeg måtte finne en annen ting da. Jeg gikk bare lenger og lenger. Og det at det jeg trengte, det var at noen genuint brydde seg. Noen genuint trodde på meg, og som bare sto der og ikke var redd for meg. Jeg hadde en kar. En kar. Det var en litt sånn eldre mann, han var i 50-årene et eller annet sted. Som... jeg var tullet. men som da... Som når jeg kommer inn i det rommet da, han så genuint lei av jobben sin ut. Det var akkurat det, men han drev på med et eller annet. Jeg kommer inn, vi begynner å få en helt ok kontakt, og så trigger han meg et eller annet med søskene mine, om jeg ikke brydde meg om det, eller et eller annet da. Så ble jeg forbannet, sant? Jeg var ikke akkurat særlig happy på han. Gjorde mye ut av meg selv, og prøvde å få han til å eventuelt ringe Securitas eller et eller annet, som jeg vanligvis tenkte var normalt da. Men han velger bare å stelle seg opp og så se på meg. Han var fremdeles så ydmyk, men så trygg på seg selv. Det irriterte meg litt. For jeg tenkte at her skjer det noe, så jeg prøvde å gjøre sånn her mot ham, men han nikker ikke engang. Så jeg var liksom sånn idiot. Men da gikk det opp for meg da, at jeg kommer ikke noe vei med dette. Så jeg satt meg ned, så setter han seg på siden av meg, og så legger han en hånd på låret mitt. Så sier han, Alexander, jeg må vite, hva er det som gjør vondt innerst i hjertet ditt? Hva er det du sliter med? Du må fortelle meg, jeg har lyst til å være der for deg. Jeg har sett mange mennesker gitt opp hele livet. Jeg er ikke en av deg. Da gikk det opp for meg at han var der for meg. Så tårene bare trilte, ja, for hvorfor har jeg vært sint? Hvorfor har jeg vært sint i langt over 10 år? Jeg hadde ikke peiling lenger. Jeg hadde ikke peiling. Jeg har ikke hatt ork til å gå inn her, for det er ingen som har tørt å gå inn der med meg. Og det tørte han, og da snudde tankegangen min. Altså, jeg var ikke snudd bare på en dag, men tankegangen min var snudd. Hva er det jeg vil fremover? Vil jeg skade mennesker? Nei, jeg vil ikke det. Vil jeg ruse meg? Vil jeg bli som min far? Nei, jeg vil ikke det. Jeg vil bli noe. Sant? Og det var den lille tingen, og det var utifra kjærlighet. Så barnevernet lærer noe kjærlighet av dere. Det har ikke vært på pensum. Vi har funnet ut det. Vi har vært på 10 barnevernsutdanninger. Vi vet at det har ikke vært på pensum. Nå kommer det. Det kommer doktorgrader. Det kommer RVTS Sør, som dere sikkert kjenner til mange. Det kommer forskning som går hånd i hånd med det her. Så kjærlighet skal stå som formålsparagraf i barnevernsloven. Det kan jeg love deg. Skulle jeg til å si. Nei, vet du. Fra oss kan jeg love deg. Fra vår side så vil jeg stå. Og ja, jeg har tro på det, fordi at det ligger mye i det ordet kjærlighet også. Man må bare tenke at det er kjær, det er ærlig og det er het, og det at det er et ord vi alle sammen kan ta med videre. Og jeg tenker det at jobber du med kjærlighet, som jeg sa i sted, så snakker vi om kvalitet, vi snakker om ressursbruk og alt det der, sant? At du blir mye mer treffsikker og du får tid til mye mer, og for det andre da, så får du det mye hyggeligere på jobb. Ja. Og det at da kan du være deg selv, det er det vi snakker om, da kan du være deg selv. Vi snakker mye om sykemelding. Er det rart vi har sykemeldinger? Noen ber det. Hvis noen ber det, vær deg selv, så fortsetter du å gå på jobb. Hvis noen ber det, vær noen andre enn deg selv, 7,5 timer om dagen, da blir du sykemeldt. Ja. Ferdig. Ylva, hvordan kjennes det å stå her som proff? Det kjennes veldig bra. Det å få snakke her da, det er jo endelig noen som tror på meg. Det tok meg 20 år å finne. Det endelig. Og så kan det hende, vi vet at vi snakker fra kanten her. Det kan hende at noen har trodd på Ylva, men Ylva har ikke visst det. Bare sånn. Sant? For det er nok i journalen din. Etterpå har du funnet ut at noen trodde på deg. Ja, men okay. Det er noen som det føles for meg som om de forstår og vil forstå hva det er jeg prøver å si. Ja. Katrine, kort. Det er så fantastisk å på en måte ha en stemme som jeg aldri har hatt. Og det kjennes så deilig jeg kan si hva jeg mener. Annika, tror du det kommer til å skje noe her? Det håper jeg. Og jeg tror det. Ja, jeg tror det finnes mange gode folk der ute som bare venter på å jobbe sånn som vi vil at de skal jobbe. For det er det, vet du, det er noen som lurer på om vi går i annen grøft, men jeg tror ikke det her er grøft. Jeg tror det her er rett og slett utgangspunktet der i så fall grøfta må stå. Ja, det er godt at det er lyd her. Og jeg tenker at dette bare signaliserer håp da. Om at vi går mot en ny tid, som jeg sa, og det tror jeg vi gjør. Det kommer bare en bølge med masse verdi og varme og kjærlighet og bare en vakker dag på jobb.
Vi skal si til slutt, vi vet at altså, vi har trekt frem noen ting som hjelpesystemet kan bli bedre på. Dere kjempeflinke også på lengre tid til å si masse gode eksempler på ting. Det ikke svart, men det her noen utfordringer gitt til det rommet her på noe som kan bli enda bedre. Godt å se deg. Tusen takk. Det er en kjenning. Takk. Ja.